Brukere med behov for sammensatte tjenester trenger ekstra god og målrettet oppfølging. Det kan føles naturlig å møte disse brukerne slik man gjør med mer homogene grupper, eller at fagpersoner behandler dem hver for seg uten en felles plan mot brukers mål. Dette skaper en siloaktig arbeidsform som ikke ivaretar det viktigste, brukernes komplekse behov. Både brukere og tjenesteytere som ser utdekkede behov, opplever en slik arbeidsform som frustrerende. Ved å få mine tjenester koordinert vil det si at de som har ansvar for min fysiske og psykiske helse kan samarbeide sammen og hjelpe meg å få et best mulig liv. Løsningen på utfordringen er enkel. Skape et bedre tverrfaglig samarbeid mellom tjenestene som brukeren trenger. Kun da ses hele mennesket. Det skjer ved at tjenestene samordner sin kompetanse i et team og jobber koordinert med en felles plan for oppfølgingen ved hjelp av koordinator og individuell plan. Veien til denne løsningen er imidlertid krevende. Det handler om å bli flinkere til å lytte til brukeren, i større grad dra veksler på ressursene i brukerens nettverk, og å styrke samarbeidet mellom tjenestene. Og det handler om å gi tung lederstøtte til koordinatoren som leder den tverrfaglige gruppen. At koordinatoren får mulighet til å gjøre jobben sin, er nemlig avgjørende for å lykkes. For å lykkes som koordinator opplever jeg at kompetanse innen møteledelse er utrolig viktig, både for jeg selv er trygg i rollen, men også for å kunne koordinere det tverrfaglige team på en god måte. Uten lederstøtte blir koordinatorfunksjonen en tilleggsoppgave som kommer opp på alle de andre arbeidsoppgavene som løses i løpet av hverdagen. Den nye veilederen gir ledere viktig innsikt og anbefalinger. Målet er en enklere hverdag for brukeren. For kommunen ligger en åpenbar økonomisk gevinst i bedre bruk av ressurser. Viktigst er likevel at teamarbeid gir økt kvalitet i oppfølgingen og mer fornøyde brukere.